Som elefanten I rommet har man det egentlig ganske bra. Så lenge ingen snakker om det. Så lenge alle bare fortsetter som før. Før så var det jo sånn at hver gang noen hadde lagt inn en ordre I nettbutikken, så måtte ordren håndteres manuelt. Da hadde jeg det bra. Helt til sjåføren vår Geir plutselig en dag kom inn og sa Hvorfor kan vi ikke bare ta oss og integrere systemene våre sånn at ordren automatisk går rett til lagret? Plutselig var jeg I søkelyset. Og det liker jeg ikke.